Gründerkanalen episode 250, og det handler om hvordan du holder deg motivert. Jeg fikk en helt rå mail fra ei som heter Siv, og så tenkte jeg bare, i stedet for å bare svare hos, så laget jeg denne podcasten. Jeg sendte jo bare verdens lengste lydfil, men jeg hadde bare lyst til å dele med deg hva jeg delte med henne, fordi at Siv skrev til meg det at jeg vurderer å lage online-kurs, men jeg har tatt kurs før og falt av, og jeg ramlet av. Og så, hvordan skal det bli annerledes denne gangen? Hvordan skal jeg holde meg motivert sånn at jeg får dette til å gå? Og jeg tenker det at det kan kanskje hjelpe deg, og hvordan skal du holde deg motivert til å gå for målene dine, ikke sant? Det handler ikke bare om å ta online-kurs og skape seg en jobb, men dette handler jo om så veldig mye mer. Hvordan holder man motivasjon over tid? Og jeg tenker det at det er noen ting jeg har lyst til å dele med deg i dag, og det ene jeg tenker det at for å holde seg motivert så er det viktig at man tar en beslutning på hva man vil. Fordi at det å ta action om igjen når man ikke føler for å gjøre noe, så må du ha den driven, ikke sant? Den motivasjonen, og den kommer ofte fra at man har tatt en beslutning. Så ofte når jeg har store drømmer, altså jeg har tatt en beslutning om at dette skal jeg gjøre. Det er ikke bare noe jeg vil eller prøver, det er bare jeg må. Og må i den beste forsvar, ikke den der, nei, må jeg? Den må jeg bare, jeg må. Så den beslutningen må jo komme inn fra om at dette er viktig for deg. Og ofte når jeg hører folk som spør meg liksom, skal jeg ta dette kurs, eller skal jeg gjøre ditt, eller skal jeg gjøre det, så er det jo utifra, det jeg svarer da, er jo utifra hvilken visjon du har. Hva vil du? Har du tatt beslutning på hva er viktig for deg, og hvorfor? For som gründer i hvert fall, når vi jobber mot mål, så handler det om at vi tar en årsplan og bryter ned til månedsplan, som igjen blir, eller først årsplan, kvartalsplan, så månedsplan, og så en ukesplan. Og jeg tenker jo det at det handler om å vedlikeholde visjonen sin, hvis du skjønner. Målene dine skal jo vedlikeholde visjonen din, det store målene dine, ikke sant? Og visjonen handler om på hvem er det du vil hjelpe, hvilket liv, hva er frihet for deg? Jeg fikk også en mail fra en som spurte bare, vil jeg tjene nok penger for det her? Men nok penger er jo så utrolig forskjellig fra oss alle. Da jeg startet med online-kurs for eksempel, så sa jeg bare til at jeg hadde et mål om å tjene 1 million. For jeg hadde en grunnlønn på 1 million da jeg startet, så hadde jeg en bonus i tillegg. Og jeg tenkte bare, ok, bare jeg har 1 million, for da dekker jeg grunnlønna. Så jeg hadde 1,2 i grunnlønn før jeg sluttet min jobb, men 1 million tenkte jeg bare, hvis jeg kan gjøre det, så har jeg gründerfrihet. Det har endret seg. Jeg satt meg masse mer hårete mål enn 1 million, men det var det jeg tenkte, det må jeg tjene. Så visjonen min var liksom, jeg erstatte den gamle jobben med den nye jobben, ikke sant? Og få lov til å hjelpe andre, ha en jobb med mening, ikke sant? Og da brøt jeg ned den årsplanen ned i kvartalsplan, og jeg brøt den også ned i månedsplan, som igjen ble ukesplaner og dagsplaner. Og jeg tenker jo det at motivasjon er noe man må holde ved like hver eneste dag. Motivasjon er som energi, det er noe du må skape hver eneste dag. Jeg bruker jo morgenrutinen til å holde ved like motivasjon, men du trenger å gå dypt. For å ha motivasjon til for eksempel å skape seg en drømmejobb og ta action hver eneste dag, så må man gå dypt. Man må dypt på hva er det jeg vil, hva er det jeg har tatt en beslutning om å gjøre. Og jeg tror det at den visjonen der må man gå og besøke, ikke bare en gang i kvartalet når man gjør en evaluering, men besøke hver eneste dag. Hvorfor når du gjør ting som poster på sosiale medier, eller lager en Facebook-annonse, eller ta en kundetelefon, så må du vite hvor er det connectet, ellers blir jo bare dagene en task etter task etter task, og ofte i starten så blir det task du ikke er så god på å gjøre, og da er det så viktig å ha en sånn levende visjon om hva er det du vil, for at morgenrutinen som jeg gjør, den gjør jeg 7 av 7 dager. Det er jo motivasjonspåfyll, ikke sant? Men du må gjøre den grunnleggende jobben med å sette deg en visjon og vite hvorfor du gjør det.
Altså, når jeg står opp hver eneste morgen, så må jeg minne meg selv på hvorfor jeg gjør det. For i dag skal jeg skrive en e-mail. Jeg skal lage denne podcasten. Jeg skal svare hos Siv, jeg skal svare hos Hanne. Jeg har masse taskoppgaver jeg skal gjøre. Men hvis jeg da ikke har selvmotivert meg før jeg starter, så vil jeg kanskje miste motivasjonen. Og det er det folk tror de gjør. De mister motivasjonen, men man har ikke bygd den godt nok. Så det er så utrolig viktig det at morgenrutinen for eksempel, den fyller på både tålmodighet, den fyller på selvtillit, den fyller på fokuset mitt, den gir energi og selvrespekt. Så hvorfor alle ikke gjør morgenrutinen, det fatter jeg ikke. Så jeg skal dele med deg hva jeg gjør hver eneste morgen. Jeg hadde bare lyst til å dele med deg først at morgenrutinen og det å holde motivasjon, det er først at du må gjøre den jobben. Ok, hva er det jeg vil, og hvorfor er det jeg gjør dette? Ikke sant? Om det er å holde motivasjon til å klare 3 pull-ups, eller det er motivasjon til å løpe maraton, eller om det er motivasjon til å være en god mamma, så er det også viktig da, at du vet hvorfor du gjør dette. Altså, jeg for eksempel har et mål om å ha en hvit måned, hvor jeg ikke drikker alkohol og ingen sukker, og da må jeg jo vite hvorfor. Hvis jeg skal holde ut en måned uten champagne og uten sjokolade, men ha en hvit måned, så må jeg vite hvorfor jeg gjør dette. Og jeg må ta den beslutningen at dette ikke er noe prøve, det er skal, vil og må. Og da er det liksom, hvis jeg ikke har den indre driven på om hva det betyr for kroppen min, hva det betyr for energien min, hvorfor det er viktig, så har du liksom ikke tatt den beslutningen. Og det tenker jeg også for Siv, som vurderte om hun skal gå på online-kurs med meg og lære seg å skape. Hun må vite, ok, hvis jeg skal gå fra jobben min og hoppe på det her, hvorfor er det viktig? Fordi at når hun spør liksom sånn, ramle av, så hvorfor er det annerledes denne gangen? Det er fordi at du beslutter at du faktisk skal gjøre dette, og du har en versjon som er større enn deg, og deretter bestemmer deg for det at du skal kjøre morgenrutin for å vedlikeholde dette hver eneste dag. Og hun skrev til meg, ja, men Gry, hvordan klarer du å gjøre morgenrutin hver eneste dag? For jeg detter av. Vel, vi alle detter av, men det å lage seg en rutine, det handler jo om å gjøre det komme seg opp igjen nok mange ganger, og ikke si, Siv, så dum du var, så klarte bare 3 av 7 denne uka, men si bare, hei, hva kan jeg gjøre for å klare 7 av 7 denne uka? Hvorfor ble det bare 3? Hva kan jeg lære ut av dette? Evaluere seg selv uten å drive med selvpisking, for det er ingen som blir bedre med selvpisking. Så det jeg gjør ofte når jeg skal gå i den hvorføret mitt, så tenker jeg hele tiden både positivt, men jeg også den riset bak speilet. Jeg vet ikke om man sier det på norsk, men jeg har noe positivt om at dette er det jeg skal. For eksempel for meg er det å ha frihet til å reise, til å bo hvor jeg vil, og få lov til å henge med de aller beste kundene. Jeg elsker det. Men jeg også tenker på hvorfor jeg må gjøre jobben hver dag. Det er fordi at jeg vil ikke tilbake til den cella jeg jobber. Jeg ser for meg. Jeg visualiserer ikke bare det som er positivt, jeg visualiserer på hva jeg vil inngå. Jeg bare lukker øynene, og man skal kanskje ikke visualisere det negative, men jeg bare av og til må lukke øynene og huske hvordan jeg hadde det når jeg var på det kontoret som var liksom 1,5 meter langt og 1,5 ganger 1,5. Der cella mi. Og jeg vil ikke tilbake til det, så jeg bruker det i morgenrutinen, men så vi skal ikke der, Gry. Så hva er det jeg egentlig fysisk gjør om morgenen? Jeg starter alltid morgenrutinen med takknemlighet. Det er for å åpne hjertet. Og før jeg ikke kunne dette så godt, så skrev jeg ned bare, jeg er så glad for sola, jeg er så glad for at jeg har således alt, jeg elsker ungene mine, jeg har en sånn fin mann. Og så følte jeg ikke det, jeg bare skrev det ned 10 ting. Nå så føler jeg det mer. Jeg har øvd meg på å sette det inn i den, så at jeg får følelsene til å boble. Og hvis du ser dette på YouTube, så ser du at tårene bare begynner å flomme over, for at når du åpner hjertet, når jeg tenker meg over bare om internett, hva internett har gjort for meg de 11 siste årene, jeg flommer over av følelser da. Det åpner hjertet, det får meg til å se muligheter. Når jeg tenker på hvor takknemlig jeg er for å få lov til å jobbe med Charlotte og Gry Hege og Siv Heidi, og når jeg tenker på mastermann-jentene mine, så flommer jeg over av kjærlighet, eller når jeg tenker på datteren min, så
det å føle det, gjør det at du åpner hjertet ditt. Så når du da går til neste oppgave, så er for eksempel å skrive ned målene dine, og visualisere de, se de for deg. Så jeg ser for meg at jeg sto på den scenen. Jeg så for meg at jeg hadde den millionen på konto. Jeg så for meg de 100 menneskene jeg skulle hjelpe. Så du kan se for deg, for eksempel, om du målet ditt er å få KK til å dele en historie om en av dine drømmekunder. Det hadde jeg faktisk i år, så hadde jeg at jeg ville at VG skulle skrive en historie om en av mine drømmekunder. Og vi var ikke ferdig med april før det skjedde. Så når du begynner å se for deg ting og visualisere deg, og hør her, denne jenta, hun er ikke sånn som bare klarer å se filmer i hodet. Dette har jeg øvd på. Så jeg har øvd på å se på meg selv på den scenen og føle det, og se for meg de ansiktene der ute. Føle den redselen også. Men når du klarer det, og se for deg de som sier det at visualisering, det handler om det at hvis du kan se det, så kan du gjøre det. Jeg tror så utrolig på det. Så jeg starter altså dagen med takknemlighet, deretter visualisering, og det jeg går inn på da, er jo, når jeg ser på målene mine, så planlegger jeg jo hver eneste dag hva jeg skal gjøre. Hva er de 3 tingene jeg skal gjøre den dagen? Jeg er ikke i tvil hva jeg skal gjøre. Jeg går inn og sier bare, ok, for å komme til det målet, hvem må jeg være, og hva må jeg gjøre? For du må jo ta en action, ikke sant? Så det å først se for deg hvor du skal henne, deretter bryte det ned til de 3 oppgavene som jeg må gjøre daglig. Og da setter de oppgavene ikke inn mot, heter det kanskje, men jeg setter de oppgavene, ok, disse 3 tingene, dagens 3 ting, det må jeg gjøre for å komme meg dit. Og ofte så er det, for å føle at du har en jobb med mening, så er det egentlig bare å hjelpe en person om dagen. Så når jeg tenker på en opt-in, der du legger navn og e-mail, eller et foredrag, eller en Facebook-post, så ser jeg bare for meg den ene personen, Line eller Maria, som er drømmekundene mine, til å hjelpe den ene personen den dagen. Og det gjør at jeg får fokus på drømmekunden. Så morgenrutinen går på de 3 oppgavene, og de 3 oppgavene skal enten produsere, det skal hjelpe en drømmekunde, enten til å få dem til å få resultater. Det er det som er markedsføring egentlig. Så fokus på det ene målet. Ofte så har man mange mål, men i løpet av et kvartal så har jeg bare 3 mål, og jeg tar 1 om dagen, sånn at jeg vet nøyaktig hva jeg skal gjøre. Og en annen ting som jeg ser på, det er jo det at det å gjøre morgenrutinen, det må jo måles. Så jeg har jo en kveldsrutine også, for å se bare, ok, hva lærte jeg i dag? Og også, det handler jo om å legge seg i takknemlighet. Hvis du evaluerer på kvelden, så tenkte jeg, ok, det første jeg spør meg selv, hva er energien min på nå? Og hvis jeg har dager med 3 energi, så vet jeg at jeg er på feil vei. Jeg går ikke og venter lenge på å miste motivasjon. Hvis jeg har 3 energi når jeg går og legger meg, så må jeg justere dagen etter. For vi må ligge på 5, 6, 7, 8, 9 og 10. 5 også, da evaluerer jeg. 6 så evaluerer jeg. Hvordan kan jeg bli bedre? Og når du for eksempel gjør de kveldsrutinene, og bare, det tar meg 2 minutter, bare spør meg selv, lukke til øynene og spør meg selv, ok, hvilken energi har du? Og hvis jeg har 7, så er det mye å rose meg selv. Men er det 5, så er det kanskje eller 3 eller 2. Så må jeg spørre meg selv, ok, hvordan kan du være bedre? Og da roser jeg meg selv fordi at jeg tør å se meg selv i speilet. Og sier bare, ok, hvordan kan vi bli bedre? Og så ser jeg etter noe jeg kan lære. Så jeg føler det at det med å holde seg motivert, det er noe av de viktigste tingene vi selv kan gjøre. Og jeg hadde en kunde som spurte meg, og Vivi som spurte meg om at, ja, men Gry, det at jeg trenger hjelp, jeg trenger støtte i denne perioden, og jeg føler at det er så mye selvmotivering vi må gjøre. Og jeg bare, jepp, altså dette er jo det å være gründer. Vi må lære oss å selvmotivere oss. Så jeg skal gi deg redskapene, men jeg kan ikke være over deg og si bare, kom on Vivi, nå må du gjøre jobben. Det er den morgenrutinen skal støtte. Så mange, jeg snakker for eksempel med Hege, som har laget seg en online business på 3 måneder og kunne si opp jobben sin. Og jeg spurte henne, hvor mange dager har du gjort morgenrutinen? Og så hadde Gry, jeg gjort den hver eneste dag.
For jeg vet hvor viktig det er. Jeg stolte på deg, og jeg har gjort den hver dag. Og Hege er en av de mest motiverte menneskene, og den som har den, hvis du hørte på podcasten om Hege, så vet du det at det er attituden hennes som gjorde at hun fikk så stor suksess. Vel, morgenrutinen skaper den attituden, fordi at du går inn og sier bare, her er visjonen min. Hun sa til seg selv, jeg skal tjene så mye sånn at jeg kan si opp jobben. Det hadde hun foran seg hver eneste dag. Hun så for seg sende inn den oppsigelsen. Hun så for seg de drømmekundene. Hun så for seg den bankkontoen. Og når du gjør det hver eneste dag, så får du også motivasjon til å gjøre jobben. Så hva hvis du dropper det å selvmotivere deg? Hvor er du da om et år? Morgenrutinen for meg, jeg gjorde jo dette. Jeg var 2 år jeg var på Nav, og jeg gjorde ingenting uten morgenrutinen. Jeg hørte alle sa det var så viktig, men tenkte bare, skal jeg visualisere og skrive ned målene? Nei, det er bedre å gjøre jobben. Nei, den jobben du gjør blir ikke av samme kvalitet hvis du ikke selvmotiverer deg. Og vi gründere trenger å selvmotivere oss, for at vår suksess er tross alt avhengig av det vi gjør, det vi presterer. Og hvis vi ikke presterer de bra tingene, så får vi heller ikke resultater. Og jeg tror det er så super viktig. Det er jo det at vi klarer å snu det når vi går på en nedtur. Og hør her, det er perioder hvor det går 3-4 dager hvor ikke jeg har gjort morgenrutinen. Men hallo i luken, den energien jeg har de dagene jeg gjør den, og den attituden bare ved å stille meg, stille det ene spørsmålet. Hva er det jeg må få til i dag? Og hvem må jeg være? Hva er det jeg må gjøre? Og hvem må jeg være for å få det til? Bare det. Bare sånn, ok Gry, i dag må du være disiplinert. Eller, i dag Siv, hva skal du gjøre for noe? Jo, i dag må du være disiplinert, eller du må være strukturert, eller du må være blid, eller du må velge å se løsninger, eller du må, ikke sant? Og når du gjør det, og det må bli noe positivt, og ikke noe negativt. For hvis du... Jeg vet hvor jeg endte når jeg bare gjorde ingenting på et år. Jeg var så skuffet over meg selv, selvrespekten var lavere. Og det å gjøre en morgenrutine la oss si det at du starter med takknemlighet, og deretter så visualiserer du målene dine, og så velger du det målet du skal ha for dagen, og deretter så velger du deg de 3 tingene du må gjøre i dag, og deretter så spør du deg selv, hvem må jeg være for å få det til? Og deretter, på kvelden, så tar du og måler progresjonen din. La oss si at du gjør det en dag. Du får så mye mer gjort, og du får den der suksessen, du får den der selvrespekten, du får den til og med. Jeg vil si det at morgenrutinen og kveldsrutinen min gir meg mer selvtillit, det gir meg fokus, det gir meg energi og selvrespekt. Og i tillegg så får du gjort så mye. Altså, produktivitet kommer på et helt annet nivå. Så hvorfor gjør ikke alle det? Jeg forstår det ikke, rett og slett. Jeg gjør ikke det. Men når noen spør meg, eller noen sier til meg det at jeg er ikke motivert, så tenker jeg bare, du velger bort morgenrutinen. For morgenrutinen handler bare om selvmotivering. Morgenrutinen handler om å få riktig fokus. Det handler om at du skal gjøre de tingene du ikke føler for, og da må det være noe større enn deg. Du må sette deg i kontakt med hjertet ditt, sånn at du bygger deg opp deg selv. Så hvordan holder du motivasjon over tid? Du kjører en beslutning først. Du kjører en morgenrutin for å holde den ved like. Du bygger motivasjon hver eneste dag. Og det gjør jo det at nedturene som kommer blir så mye lettere å håndtere. Hvem må jeg være i dag for å rydde opp? Jeg måtte rydde i en sak. Jeg har gjort en dårlig jobb, jeg må rydde i en sak. Men i dag så sa jeg til meg selv, du må være ydmyk. Du må lære av dine feil, og du må være ydmyk. Så det lærte meg det før jeg startet på den tøffe oppgaven foran meg i dag, så lærte jeg det, jeg lærte meg selv det at jeg måtte være ydmyk, og jeg måtte ta i et tak selv om ikke jeg følte for det. Så morgenrutin, kjære venner. Hvordan holder du deg motivert? Jo, du skaper motivasjon av energi og tålmodighet og av alle disse tingene som vi trenger. Vi når visjoner ved å gjøre små ting i hverdagen, og morgenrutin er en av det.
Har du lyst til å se min morgenrutine, så gå på grysynding.no/smartmorgen og last den ned. Og hvis du lurer på om online-kurs for deg, så få med deg de 3 gratistreningene vi har ute nå. Få med deg den serien jeg laget til deg, hvordan du lager online-kurs. Hvem kan lage online-kurs? Hvordan du selger et online-kurs? Og det som stopper de som ikke klarer det, hva det som stopper dem, sånn at du ikke gjør det samme. Og en av de tingene å fylle deg opp med selvmotivasjon hver eneste dag. Fordi at jeg kan være der, og jeg der hvis du spør. Men hvis du ikke spør, så blir jeg jo borte, ikke sant? Eller hvis du ikke stiller opp på de timene våre, så blir de jo borte. Altså, selvmotivering grunnleggende for å klare det som en gründer. Grunnleggende. Og en av de viktigste tingene du kanskje gjør for hele gründerlivet ditt, å gjøre de morgenrutinene og kveldsrutinene. Husk, du blir det du gjør. Og rutiner blir egentlig livet ditt. Så hva det du skal se for deg? Visualiser målene dine. Ta den beslutningen at du den som skal hjelpe 100 mennesker den neste måned. Se for deg at det deg Aftenposten skriver en artikkel for. Men bestem deg for å gå for det, og deretter lager du de rutinene som skal til for å supportere deg. Det det som skal til. Jeg elsker morgenrutinen, for at jeg hadde aldri vært der jeg i dag uten den. Men du må gjøre den. Du må gjøre den hver eneste dag, ikke av og til. Og før jeg slipper det, så skal jeg bare dele at det var en kunde en gang som sa til meg det at jeg gjør det 5 av 7 dager. Jeg spurte, hvilke dager dropper du? Helga. Da skal jeg bare være med mann og de 2 ungene mine. Og jeg bare, OMG. Så du skal ikke velge å være din beste versjon når du sammen med de. Lørdag og søndag de viktigste dagene å gjøre morgenrutin. Hvem vil du være som kjæreste? Hvem vil du være som mamma? Hvem vil du være for deg selv? Morgenrutin har virkelig endret livet mitt. Det gjør at jeg når målene mine. Det gjør at jeg får mer selvrespekt. Det gjør det at jeg tar action også når jeg ikke føler for det. Det gjør at jeg holder meg motivert dag ut og dag inn. Også når det tøffe tider. Så få den morgenrutine. Skap den morgenrutine. Prioriter det. Jeg lover deg det, at hvis du gjør dette 7 dager på rad, jeg tror ikke du vil kjenne deg igjen. Jeg tror ikke du vil kjenne deg igjen. Hvis du ikke har gjort det før, så vil du merke forskjellen. Tar du utfordringer? Del med meg. Når du har gått gjennom 7 dager med morgenrutin på rad, del med meg hvordan du føler deg i forhold. Del med meg hva du har fått gjort. Del med meg hvordan har livet ditt endret seg. For livet ditt kan endre seg på 7 dager hvis du gjør morgenrutin. Og da snakker jeg ikke om å pusse tennene og ta kaffe. Du hørte hva jeg sa. Skap den visjon. Ta den drømmen. Se for deg hvem du må være for å nå den. Skriv opp de 3 tingene du skal gjøre, no matter freaking what, og sett av tid til det. Se hva som skjer med livet ditt når du gjør det. Og du en av de som gjør morgenrutin, del hvordan den påvirker deg. Jeg vil gjerne høre fra deg. Jeg vet at det meg, jeg et annet menneske. Versjon 3.0 ut av meg selv født etter jeg begynte å gjøre morgenrutin hver eneste dag. Jeg mer disiplinert, jeg mer strukturert, jeg mer produktiv, jeg mer glad, jeg mer fokusert, jeg mer tålmodig, jeg mer fokus, jeg mer energi. Og jeg stoler på meg selv skal gjøre de tingene jeg skal gjøre. Det det morgenrutine kan gjøre deg. Så hvordan holde dem motivert? Fokus på morgenrutin og kveldsrutin. Ta den beslutningen og skap den visjon som du jobber mot med å bruke da morgenrutin til å fordype deg det. Fordype deg. Gå dypere, gå dypere, gå dypere. Ok, du blir å få et nytt rått intervju på mandagen. Følg med, følg med. Vi har så mange spennende gründere, og jeg lover deg det at vi kommer fremover til å ha masse inspirerende damer som du kan lytte til. Og kanskje hvis du trenger litt hjelp, så dytt på veien, så ha meg på øret på morgenen. For en av de tingene jeg putter inn, det absolutt å putte en av mentorene på øret om morgenen når jeg trener. For det også selvfølgelig en del av morgenrutinen. Men motivasjonsmessig, visjon, bryt den årsplanen din ned, bygg den morgenrutinen til å supportere deg i drømmene dine. Du blir ikke angre.